Hallo, da tenker jeg å lage en videoblogg, eller en Moja-video, som vi legger ut på både min og Silje sin blogg. Spise mer og kanel sammen. Da har vi allerede begynt det, som det tok litt tid. Så det er den 4. gangen vi starter. Det er ikke så rart at det ikke kom så mye ut. Det er ikke så mye. Jeg trenger ikke så mye. Klar. Og så prøver vi ikke å spytte ut. Klar, ferdig. Men fint bra. Den føler seg innen. Det var vanskelig å tygge det. Ja. Ikke prøv det med. Eller bare prøv så hvert for vanskelig det er. Ja. Neste ting. Jeg har bare gått om sånn. Spise vaniljesukker. Sånn. Ja. Jeg hadde så mye mer enn deg. Du burde ta den lille, Silje, for da vet vi hvor mye. Du burde ta den store. Sånn. Det er veldig godt. Det er godt. Ok, spise salt. Herregud. Vi har fått en veldig mye ting å gjøre, så Det er 10 ting. 9 eller 10. Ja, det er 10 ting. Altså, da skulle vi egentlig spise O'boy, men det hadde vi ikke. Så da får vi salt sammen. Ja. Det er ille nok oppe. Jeg tror egentlig det er det verre. Sånn, ja. Ok. Fint deg. Da neste ting vi skal gjøre drikke en teskje sitron. Nei, da har vi det der. Jeg skal ikke ha salt. Også. Jeg spiste opp en ikke så. Jeg sitter ikke i det. Og det her er godt også. Det er dritsurt. Det er godt. Ikke sant? Det er veldig godt. Helt totalparten av Silje. Titta litt mer. Siden jeg tok litt mer med deg, sånn. Her er det synge en sang med Melun. Og her er det. Og vi må prøve å... Vi har gjort det med utover hele Vi PC. prøvde med PC-en til Silje, men... I det er ikke så mye. Jo, vi må jo ha sammen. Si hvem dere liker. Ok, som seriøst, så er jeg faktisk ikke forelsket i noen ting. Nei. Men noen. Jeg liker ingen. Hvis jeg skal si noe, så er det Justin Bieber selv. Ja, men liksom sånn ordentlig menneske. Han er jo ordentlig menneske. Men jeg liker ingen. Så, Nei, okay. Så da er det tullevino til slutt. da bruker jeg telefonen min. Vi skal ringe 1881. Hva er det du skal? Hei, vi har et prosjekt på skolen, og da har vi om noe som heter kline, men jeg er litt usikker på hva det betyr. Kline. Du er sikker på hva det betyr, ja. Da kan du ta og google det. Ja, men på reklamen deres så sier dere kan alt. Ok, vi ringer Nei, men 1888. Men hvis vi kan ringe noen i klassen.
Nei, vi ringer bare 1888. 1888, vær så god. Hei, vi har et skoleprosjekt på skolen, og da har vi om klingene, og så lurer jeg på hva det betyr. Høres ut som et rart ord. Ja, vet du hva det betyr? Nei, jeg har aldri hørt det før.